Dette vår sang, dette vår sang, dette vår sang. Nå vi full attitude. Veien har vært lang, veien har vært lang, veien har vært lang. Vi har blink og stetoskopet, kjører legefrakk med stil. Med et skryss med pasientene, det faen ikke tvil. Snart leger. Går siste år. Hvem hadde trodd vi skulle stå her vi nå står? 6 år på MH tar knekken på de fleste, men vi på MK12 har taklet det meste. Startet første klasse, skulle bli så rått, men vi ble banket av leninger og rundhjult av lippenkål. Citron, syre, syklus og cellebiologi. Sjalu på de som valgte sosial antropologi. Utskjelt og hetsa på PKU. Lesesalen så crowded, du skulle ikke tro. Har ikke skapet ikke kantine, ghetto life på UiT. Forelesning kl. 8 når vi la oss kl. 3. Men nå det snart slutt, siste underskrift og fått lisens i lomma. Snakkes aldri. Dyrka i utkant Norge, brent i Tromsø. I faget medisin tar vi gull, sølv og bronse. MK12 in the crib, man. Nå vi i gang, nå vi i gang, nå vi i gang. Bare sett deg til rette. Dette vår sang, dette vår sang, dette vår sang. Nå vi full attitude. Veien har vært lang, veien har vært lang, veien har vært lang. Denne biten så sick, den trengs ciprofloxacin. Men vi kan aldri bli syk, for vårt fag medisin. Vi kjører thug life, hver dag på unn. Sørger for at alle player skjold seg frisk og sunn. Suturere, perkutere, masturbere. Operere, reponere, kondolere, intubere. Mens vi med Rune Henning og har poliklinikk, drømmer vi om Vegard Skogen sin store. Shoutout til en ekte pimp. K-J-E-L-L-E-P-I-T-E-L. I mottak blir du undersøkt i alle hold. Pasientene står i kø for MK12. Har du klamis eller stemi, fikser vi det bra. Men har du utsett og eksem, snakk med Barbara. Etter timer på vakt og kaffe intravenøs, er det kun LNT som kan trøste en tøg. Tida fram mot turnus virker lang og tom, men i Mats sine øyer vi fortsatt ung. MK12 in the crib, ma. Nå vi i gang, nå vi i gang, nå vi i gang. Bare sett deg til rette. Dette vår sang, dette vår sang, dette vår sang. For vi full attitude. Veien har vært lang, veien har vært lang, veien har vært lang. Akutt psykose, ADHD, angst og schizofreni. De sikreste på unn her er likevel vi. Vi på Åsgård på legekontor. Ikke ring oss før vi kommer til deg der du bor. Til Nordland, Troms og Finnmark som et virus vi spredd. MK12 infiltrerer i alle ledd. Om du har Tourettes, islasikt eller pneumoni, vi vil alltid be deg om å ta av skjorta di. Vi sier det meste kan behandles med en skvett pyrisett. For knarket skriver vi bare til oss selv på resept. Vi trenger ikke solkrem, vi får aldri melanom. Ikke et kilo prednisolon gir oss Cushing-syndrom. Det proffkom ikke lærer oss studenter i dag, er at swag er legens viktigste egenskap. Så bare drit i at overlegen syns du er tate. Take a lesson from MK12. Haters gonna hate. Nå vi i gang, nå vi i gang, nå vi i gang. Bare sett deg til rette. Dette vår sang, dette vår sang, dette vår sang. For vi full av attitude. Veien har vært lang, veien har vært lang, veien har vært lang. Men Dr. Dre, Dr. Ötker, Dr. Phil og Dr. Greve, det vi som med rette kan kalle oss for lege. Mordi! Vi trenger, nei, faen, jeg hopper, jeg var på feil. Så bare drit i at legene synes du, faen, det var overlegen. Kom ikke lære oss studenter i dag, er at swag er en leges viktigste egenskap. Det er langt. MK12 in the crib, ma. Nei, all verden. Vi må bare komme til alt mulig.